for de mest alvorlige tilfellene, da det jo minuttene det står på. Så da ville det jo redde liv, da, hvis det har gått fort her. Jeg heter Bente Furnes. Jeg ambulansearbeider. En ny E6 ville ha påvirket min arbeidsdag mye. Det var en trøkk i magen den dagen jeg fikk høre at vi skulle i gang igjen med en omregulering av E6-traseen som vi har drevet på med i mange, mange år og brukt tid og energi og penger på. Og så skal vi plutselig begynne med en ny trase. Da kjente jeg at nei, det blir ikke aktuelt. Navnet mitt er Ola Øye, er ordfører i Rennebu kommune. En ny E6 vil gi store forandringer for Rennebu og sentrum i Rennebu. Det gir oss muligheter, men det gir også noen utfordringer. Den første reaksjonen er jo at nei, det går ikke. De må komme hit og se hvor fin banen vi har. Jeg heter Mona Gisne. Jeg skytter for Rennebu skytterlag. Og ny E6-trasé kommer til å gå rett over skytebanen her som vi er nå. Flaskeharsen er jo Stavåbrua, da. Men også svingene mellom Bergåk og Sokndalen er jo... Der går det ut så fort. Her, vet du, har det... Har regnet ødelagt veien. Så det er spesielt. Ulempa er jo at vi bryter opp egentlig et næringsliv som fungerer i dag. Som har på en måte tilpasset seg dagens situasjon. I dag så ser du jo, bare med å sette her nå, så passerer det vogntog. Det er enorm trafikk gjennom 50 km i timen. Og hvis vi nå tenker på å få utviklet et sentrum der det skal være trivelig å bo, så tror jeg det er kjempeviktig at vi får lagt den store trafikken utenfor for sentrum. Vi har nå faktisk muligheten til å bygge et sentrum som er tilpasset fremtiden. Det som gjør mest vondt er jo å tenke på innsatsen og det som de har lagt ned, de som har holdt på i 30 år oppe her. Men når man får fordøyd det og tenkt praktisk rundt det, så kan man jo se fordeler med at man skal bygge en ny skytebane i ett byggetrinn og kan tenke mer helhetlig og ta høyde for alle eventualiteter. Tilknytningen til Trondheim vil jo endre seg i forhold til at vi om få år er en forstad til Trondheim. Det vil si både med tanke på handel, jobb, og at vi får flere til å bosette seg i Rennebu. Det er min tese. Men hele den aksen fra Trondheim til Oppdal vil nyte veldig godt av det å få hevet standarden på transportåret vår. Så blir det jobben vår i Rennebu for å legge til rette i sentrum og da fortsatt være en plass der folk ønsker å stoppe. Vi har startet jobben, vi er allerede i gang. På firefelt der bruker oss ikke sirena like ofte fordi at det bruker å være nok med lys. Da. Folk ser oss tidligere og det er mye mer oversiktlig. Ny E6 ville ha gjort at oss har kommet mye fortere fram og kommet mye fortere tilbake til der oss skal ha beredskap. Da. Slik at hvis det skjer ting, så har oss jo kommet til å være mer der oss skal være.
og kan ta flere pasienter. I det store og det hele så det jo klart at ny vei og gode forhold på veien, trafikksikkerhet, er nok viktigere enn fritidsaktiviteten til lagets medlemmer. Så jeg har ikke noe problem med å se logikken i det her. Det er mer det her at det er sårt å tenke at man har arbeidet mye for å få et så bra anlegg som vi har. Og så skal det liksom bare komme noen og jevne det med jorda. Det tar jo litt tid for å modne ting. Det å ha et felles mål, noe tror jeg blir kjempeviktig. Og det målet er jo at vi skal utvikle den kommunen her videre inn i fremtiden. Da må vi bruke energien på det, tenker jeg. Og så se mulighetene i forhold til hva dette er i oss.